Da jeg så heldig å ha fått med meg biolog Roy Nordbakke, som førsteamanuensis på Høgskolen I Østfold. Velkommen, Roy. Jo, takk for det. For mange år siden så var det du som introduserte meg til mikroskopkamera. Kan du fortelle oss hva et mikroskopkamera Ja, det du tenker på nok et vanlig mikroskop, hvor det da festet et kamera, et videokamera, som da filmer det du ser når du ser ned I mikroskopet. Det det som jeg tenker på at du kan huske. Ja. Finns det forskjellige versjoner av dette her? Ja, så et mikroskop, da tenker vi jo først og fremst på et hvor det dekkglass og objektglass, og så legger man det man skal se på mellom disse to glassene, og da må det være gjennomlysning unnifra, og da får man da en ganske, kan få en ganske sterk forstørrelse opp mot 1000 ganger. Men så har vi noe vi kaller for stereomikroskop, og det jo da mikroskop som har en mindre forstørrelse, men som da kan se på objekter som ikke flate og gjennomskinnelige. For eksempel biller og blomster og sånne ting. For da kommer du inn til neste spørsmål jeg har. Hva det vi kan bruke dette til? Ja, dette kan jo da brukes for å vise små ting, så hele klassen ser det samtidig. Altså hvis man da kobler opp mot en prosjektor eller en tv-skjerm, så vil jo alle elevene kunne se det samme bildet. Og det jo en fordel når man skal forklare enkelte ting. Hva skal vi se på? Hva det du egentlig ser? Og så videre. Det kan du mye lettere forklare når alle ser det samme bildet, som læreren da kan peke på og fortelle hva vi ser for noe. I forhold til når de sitter alene med hvert sitt mikroskop, så kan det ofte være vanskelig for læreren å forklare hva de skal se og vite at de ser det han mener. Så hvis jeg tolker det riktig, Roy, så handler dette om tilgjengeliggjøre noe som lite og vanskelig å se, og gjøre det tilgjengelig for mange. Kan man da også koble dette opp mot opptak? Ja, det greit å kunne koble det opp mot en PC og ta det opp. Alt sammen som du har tatt bilder av, eller at kamera kan faktisk også da, det enkelte kameraer som inneholder brikker og som du tar opp I kamera på en måte, og så kan du overføre det etterpå til en PC for eksempel. Jeg vet jo at du veldig glad I praktisk undervisning og være ute I naturen, og veldig hands-on. Men hva tenker du styrken I kommunikasjonen når vi bruker et sånt type kamera I undervisningen? Nei, det jo det som jeg prøvde å si litt om, at du klarer å vise en ting som alle kan se samtidig. I motsetning til hvis alle har hvert sitt kamera, eller hvert sin lupe eller hvert sitt mikroskop, så kan det ofte være vanskelig å forklare elevene. Nå må du se etter det lille røde feltet ytterst der, og så videre og sånt. Det blir ofte vanskelig. Det ikke sikkert alle ser det. Når du da får et stort bilde som alle kan se, og du kan peke direkte på det, så det klart at det en fordel. Jeg vet opp igjennom at du har gjort en del forskjellige forsøk I forhold til gjengliggjøre vanskelige steder som ikke sånn veldig lett for å ta med seg en klasse og titte på. Og gjort opptak. Du har blant annet hatt kameraer I fuglekasser. Ja. Ja, det er jo noe som jeg begynte med for mange år siden, da dette var helt nytt. Nå, I dag får man jo kjøpt ferdig fuglekasse med kamera I, og så det bare å koble den til en PC eller en skjerm, og så kan man følge med på livet inne I fuglekassa. Så det absolutt en sånn veldig morsom ting da, og som vil engasjere elevene veldig bra, tror jeg. Og når jeg spurte deg om dette intervjuet, så fortalte du at du akkurat hadde kjøpt en ny dings. Kan du vise oss frem hva du hadde kjøpt for noe? Ja, dette et sånt bittelite kamera som jeg har kjøpt fra AliExpress. Det koster ikke mange hundrelappene, og det faktisk et lite kamera ytterst her med lys på. Som da vil kunne lyse inn i mørket. Så denne her kan jeg for eksempel, for å sjekke en hakkespetthund, om det finnes egg eller unger der, så kan jeg altså bare stikke kameraet inn, og så, så denne her koblet via Bluetooth til
til telefonen min, så ser jeg bildet på hva som inni der, og du kan også da ta det opp på video inni denne her lille dingsen. Hva heter denne type kamera? Nej, det är ett endoskop då, det är ju sånt som läkarna brukar för att checka tarmen och sånt, ikvant. Men det kan du köpa och bruka och då komma till och visa vanskligt tillgängliga städer. Ja, för exempel som jag sa ned i ett hackespetthull eller något sånt så kan du se om det finns något inne där, om det är unger eller ägg eller sånt. Det är ju sånt som vi biologer av och till kan vara intresserade av att finna ut. I.